men så når dere en så vanvittig liten andel av de aktive bøndene. Det ikke rom for også, også hvis dere mener at vi skal øke norsk matproduksjon, det kan under 10% av Norges matproduksjon, eller bønder, produsere alt det, eller mer enn det som blir produsert I dag? Jeg... Jo, men det jo litt av utfordringen at vi har jo økt import siste året, og ditt til for å legge opp at vi skal produsere mer mat I Norge. Ja, hvordan da? Med mindre penger og... Jeg klarer ikke å se hvordan vi skal klare å produsere. Hvordan skal vi klare å produsere mer mat med reduksjon? For å ta sau for eksempel, da, så flytter vi jo da penger sånn at du får mindre for å ha en sau, og så får du mer for å produsere kjøtt. Mm. Det vil jo stimulere til at du produserer mer kjøtt. Ja, hvis på det stor fe, så det sånn at du har en grense på hvor mye du kan få støtte for. Det mange som har meg som ikke har fått noe støtte, og delvis at det lønner ikke det ser. Så vi legger opp til at de skal få lov til å øke sin produksjon. Men nå skal jeg hjem igjen, og jeg har hatt en veldig lang dag. Hvilket inntrykk gjør dette på deg, Listhaug? Han har satt poteter på Karl Johan, og nå har han kjørt hit bare for å konfrontere deg. Hvilket inntrykk gjør det på deg? Nei, det jo et stort engasjement, og det jo sett I dag. Samtidig så jeg veldig opptatt av å signalisere at jeg håper nå at de aksjonene som skal gjennomføres, ikke går ut over norske forbrukere. De allerede med på å finansiere over 14 milliarder kroner på jordbruksavtalen. De betaler mest for maten I verden. Slik at jeg håper nå at dette ikke rammer 17. mai-feiringen til, til oss forbrukere. Kan jeg få lov å komme et lite innspill her? Bjørke, hva slags opptrappingsplaner har dere? Nei, det vil jeg komme tilbake til. Men jeg tror forbrukeren opptatt av å få tak I norsk mat. Og det at det blir noen varslakker som kan komme til å skje med denne politikken. Og dette en av mange. Jeg har renn inn på telefonen hele veien. Bønder som har reknet på statens tilbud og kommer til samme resultatet som han gjør. Og det faktisk bonden selv som vet best hvordan dette virker. Og de har vært ute og de reknet på talet til staten. De vet hvor sitt drift og de taper penger. En storbonden etter den andre. Og det utfordring her. Det bare noe ytterst få som skal tjene mye og alle andre skal tjene mindre. Når det gjelder dette å si om å stimulere til mer produksjon, så har vi lagt opp det I flere år, og det vi enige om, men vi må faktisk gjøre det sånn at det råd å stimulere både små og store til øka produksjon. Ja, og det mener jo vi at vi gjør. Det som skjedd de siste årene at det har blitt økt import av mat, fordi vi ikke greier å produsere det norske forbrukere vil ha, som for eksempel sau, lam og storfekjøtt. Dette tilbudet skal legge opp til at vi produserer mer av det, og så får vi ta diskusjonene videre, for nå skal jeg hjem til mine to små barn, som forhåpentligvis ikke har lagt seg. Takk for I dag. Takk for I dag, ja. Vi snakkes. Da, ja. Da kan jeg si at det vi har gjort, det irreversibelt. Vi har feiet opp det vi har tatt på Karl Johan, vi har fått laget et merke. Det hun gjør der, det mye av det irreversibelt. Det en vesensforskjell. Hun kan gjøre noe på ett år, eller, og en forhandling, som kommer til å få evige konsekvenser for norsk landbruk. Hva sier du om at bøndene aksjonerer? Du redd for at man kan risikere folkets vrede dersom alle setter seg på traktoren og setter poteter på Karl Johan? Det alltid en utfordring med alle aksjoner. Men bøndene føler en stor frustrasjon. Og spesielt når ministeren sier at det ikke rett av vi kommer. Det bøndene selv som rekner på dette. Det bøndene selv som kjenner hvordan dette virker på sin produksjon. Og da det naturlig at det blir aksjoner. Og jeg tror... Jeg tror faktisk at forbrukeren aksepterer at den gir klar melding. Forbrukeren opptatt av å få norsk matproduksjon, og da det bedre at de får klar melding nå, sånn at den kan få gitt svar om det dette de vil. Og jeg vil minne om at Høyre sier hele valgkampen at det skal bare bli mindre endringer I landbrukspolitikken med de I regjeringen.